Jeg er litt ensom og forlatt, det må jeg innrømme, men det er bare midlertidig. Togga er ute og kjøper julepresanger, tror jeg i hvert fall. Jeg regner med det han gjør, eller kanskje han kjøper noen fine juletallerkener som jeg kan spise potetene våre av i morgen. Men vi snakker om poteter, de har jo ingenting med saken å gjøre. Vi kom til brokklokalen for at nå er det snart jul, og det må vi selvfølgelig feire her på brokklokalen. Som de ansvarsbevisste, samfunnsengasjerte menneskene med tross alt det. Rocklokalen blir sendt på fredagskvelder, det betyr at det er fredag i dag. Og fredag er tiden for musikkvideo. Det var ingen ringere enn de selveste selv i egen og eller egne personer. Det er jul i dag, i hvert fall snart. Og det må jo markeres med dunder og bram og vel så det. Her på rocklokal. Jeg på min del innrømme at jeg regner med at jeg får elektrisk tannbørste og dorullholder til jul av selv Togga. Ah, her kommer julenissen i egen person. Det er bare meg, faktisk da. Ja, ja, men det går... God dag, Torbjørn. Nå er vi sammen igjen. Ja. Jeg har vært på byen, jeg. Du vet det, ja. Var det noen fine mennesker på byen, da? Ja, det var mange negative mennesker. Den verste var jo meg, selvfølgelig. Meg? Hva... Jeg er et rauhold, det vet du. Jeg er jo ikke spesielt positiv til jul. Så jeg bare prøvde å få alle folk til å si det. Jeg vil ikke si at det var det. Jul er en egoistisk høytid. Nei, da julen det er vakkert, vet du. Julen er levende lys og smilende, syngende, glade barn og kager og ja, alt mulig. Det er jo så gøy. Jeg synes du faktisk setter det vel på spissen. Er du sånn quasi-sentimental, er det type du er da? Nei, jeg synes rett og slett det er litt charmerende med jul, jeg. Charmerende, det er jo bare en reprise fra fjor, hele veien som overdriver litt mer hver gang, mer og mer og mer. Jeg synes det er, jul er kvasi-sentimentalitet på overamerikansk måten, altså det er bare dårlig av det, det må jeg bare innrømme. Men Jesus ble jo ett år eldre hver julafter, vet du. Det er jo derfor det blir litt, alle juler på seg blir litt og litt dyrere hele veien, for det er ett og ett år eldre. Han er jo syk gammel, da. Ja, det... Jeg mener nå det, at det er kjærkvært. Det har ikke noe særlig med Jesus å gjøre. Det har jeg belegg for å
Jeg posten. Håper du har kjøpt dyre presanger til meg i hvert fall. Jeg har ikke kjøpt noen presanger, jeg har vært og snakket med folk. Nei. Jo, det jeg skulle gjøre i byen. Men jeg driter jo ikke hva folk syns om hele julen. Jeg vil ha presanger, jeg. Ja, det var jo det de også sa. Stort ja, da har de skjønt det, bare... Ja, men ikke... Egoisme. Jeg syns at du skal få se det der greiene hvis du introduserer en video først. Så skal du få se det der nede. De greiene vi har filmt i byen. Litt av det i hvert fall. Så skal du få høre hva folk sier. Ja, men først tar jeg og introduserer en video! Så ser dere jo, det kunne vært rockelokalen studiet med juletrær og pakker og hele sasen, men det ikke, for vi kan ikke fordra julet faktisk. Nå skal vi vise dere hva vi syns med julestemning i Stavanger og by. Her har vi et juletræ som vi kaller det for. Egentlig er det bare et vanlig grantræ som noen har sagt av rødene på, sånn at det dauer jo sakte, men sikkert. Så har de hengt lys på det, for akkurat som for å feire at dette tre dør. Jeg synes det er bestials nesten. Hva synes du? Trær er fine de. De skal vokse i skogen for fager. Så setter de opp midt i byen bare til spott og spe. Det er forferdelig. Sånn, så har vi dette her da. Jul i kirkegaten står det her. Så jul i kirkegaten. At toget kjører rundt i kirkegaten. Eller er det rett og slett for at noen har lyst til å tjene penger i kirkegaten? Jo da, noen har lyst til å tjene penger i kirkegaten. Derfor sier de jul i kirkegaten, og så kjører de rundt med tog, og så sier de mest sånn juletrær og sånn pynt og sånn. Kjøp juleting for det, takk, det er så koselig. At det dreier seg om penger, sikkert, så er det en kø, det er en minibank, det er sånn. Det dreier seg om penger.
Ta ut mest mulig penger, bli blakk 1. januar, våkne alle opp med et vondt hoved og helt blakke. Jeg synes det helt forkastelig. Så jeg har med da alle disse her folkene. Jeg ute og bruker penger på julen, så kommer tog, dumt tog, og kjører de der sånn, skviser de vil gjøre. Det helt, ja, det er sinnssykt. Ja, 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 sant. Kanskje du, unge mann, forteller oss hva du synes om jul? Kult! Hvorfor? For man får gaver. Ja, er det det som er det kule med jul, liksom? Ja. Ja. Har du aldri tenkt på de som kjøper gavene til deg? Nei. Tenk, de blir helt blakke, det har ingen penger igjen etterpå. Det gjør ingenting. Ingenting. Bruker du penger på jul, da? Ja. Hvor mye penger? Jeg elsker det. Ja, hvor mye penger har du til det, liksom? 200. Du har 200 kroner, har du brukt. Hvor mye tror du måten de bruker? 1000. Mange tusen. Ja. Synes du det bra for dem? Ja. Ja. Synes det bra for dem? Det er det. Må du passe så du ikke blir overkjørt? Ja, hva? Fortell. Fortell. Julen er det nydeligste jeg vet om. Og da får jeg så mange, mange penger og gaver og alt. Ja. Yes. Det er liksom det går på. Få ting, få ting, få ting, få ting. Hva med Jesus og dette her? Det er ikke noe å si. Vi går ned gjennom julegaden. Det er relativt masse med folk ute og bruker pengene sine på ungene sine. Nå står vi her med en av de lokale rockkjendisene våre. Hva synes han om jul? Det er kjedelig. Det er ikke det så kjedelig, sånn familiegreier å sitte der og kjede deg helt. Ja, da er vi jo enige om det også. Det er det andre aspektet, familien, de samme. Drit i de. Ja, men det er så kjedelig å sitte der og bare snakke drit hele veien, sånn. Jul er piss. Nei, det er jo ikke det. Det er ikke det? Nei, det er jo litt kjekt også. Jeg vil ikke ombestemme meg litt nå. Hvis det er snø ute, da er det jævlig bra. Hvis det er mye kaldere når det er snø ute? Ja, men det er jo mye finere. Mye finere når det er kvitt. Ja, ja, ja. Symbolet på renhet. Lys og sånn blir mye finere. Ja, ja. Det her, vi ikke snakker med han. Vi går. Ja, ja, hallo. Sailor, he was free. He is the sailor.
this man must leave the sea. Hey! The people swallow every night. It's taken what somebody bare Shine med Captain Jack, en sang som handler litt om hvalfangst og sånt. De spiller for øvrig da på Son 4. januar, en onsdag. Det kan dere jo få med dere. Godt folk! Det gjerne ikke det dummeste å gjøre. De har Café Rock der nå frem igjennom to ganger i måneden, første og siste onsdag i måneden, på Son. Psykotiske rockband live. Ja. Det er jul. Og med her i rocklokalen, vi blir alltid litt dypsindige. Eller noe sett bruker jeg egentlig bare med om meg selv. Og togger han like hvis det ikke er jul, men jeg er jo ikke overfladiske for det, jeg kan være dypsindig, jeg. Ja, ja, faen det. Men det er noe med julen, jeg blir så høytidsstemt, liksom, når det er jul. Føler sånn indre varme som bare smyker seg inn. Ja, uff, lusker rundt i krogene. Det blir så sentimentalt, altså. Ja, da, jeg har tårer i øynene. Tårer i solbrillene. Ja. Men vi har jo i alle fall et ekte juletre. Det kan vi jo få påpekt. Det er ganske mer julikt enn noe annet. Kvasi juletre. Nei, altså, for det at det som var, vet du, var at i gamle, riktig gamle dager, så var jo altså julen, da snur jo solen, det er jo det motsatte av sangkransen, det går tilbake igjen, sant? Det skjer jo sånn rundt cirka denne dag, i dag har han sannsynlig snutt, og så nå blir det lysere tider igjen. Så nærmer det seg juli da, det er jo midt i sommeren, det er mye finere med sommeren, synes jeg i hvert fall en jul i desember. Så, men på den tiden, så før gamle dager, før kristendommen hele bakken, så pleide de jo å dele ut med masse sånn, det de hadde høsttakkefest. Så det er jo en hedensk høytid, og kjerke fant vel bare ut at de skulle, liksom, vi må jo feire noe sånn, la meg putte inn noe kristendom i dette her, så bare, så lukter de med seg noe flere tilhengere. Det er ikke høsttakkefest dere feirer, det er Jesus dere feirer. Ja, da er jo vi jo kristne. Det er jo noen sånne helt klare sammenhenger mellom jul og juli, det ser vi jo. Rundt jul er det masse jenter i bikini, og det er der i juli også. Dette er mer julegave enn jeg har sanset så. Jeg mener ikke selve undertøy, men hvis det hadde vært noe inni når jeg fikk det, så det eneste er bra med julen. 60 undertøy. God jul! Da kommer han til å spade på seg. Ja, for eksempel. Men det er jo et faktum at Jesus ikke ble født i julen. Det er jo bare bløff hele pakken, for å si det sånn. Ja, du, var det ikke noe med, er det ikke hans at bursdag på 17. mai, forresten? Nei, det er kongen. Åja. Eller, en gang. Nyttårsafter, da? Det er året, eller er det ikke, det er noe sånt som et år, et nytt år, det. Det ligger liksom i navnet. Men, så må vi ta en video, Torbjørn. Ja. Fra begge oss, til alle dere. Ja! Så tar vi de der, vet du, Vi tar rabalder. Ja, de, ja. Vi tar de med.
etter Bob da. Når nettene blir lange og kulla setter inn, da sier mamma klart ifra til ungeflokken sin. Det banker ingen gaver eller julemat i år, for pappa kjøper øl for hele trygden som han får. Ufsan og hufsan og nei og nei og nei, om julekvelden da skal alle sammen være lei. Ufsan og hufsan og nei og nei og nei, om julekvelden da skal alle sammen være lei. Om sider kommer kvelden som bare blir noe tull, for mamma hun sur og sint og pappa driter full. Og ungene de gråter når mamma en blir slått, og snart har hele ungeflokken juling fått. Ufsan og hufsan og nei og nei og nei, om julekvelden da skal alle sammen være lei. Ufsan og hufsan og nei og nei og nei, om julekvelden da skal alle sammen være lei. Ungene sultne, de tar en pakke kjeks, og pappa lar dem spise litt mot mindre år i sex. Men da tar mamma livet sitt, hun orker ikke mer. Det er jo trist når slike ting på julekvelden skjer. Ufsan og ufsan og nei og nei og nei, om julekvelden da skal alle sammen være lei. Ufsan og ufsan og nei og nei og nei, om julekvelden da skal alle sammen være lei. Julen kan jo være så vakker for så mange. Det er en tid for, ja, alt det der greiene, vet du. Å sitte i byen og på TV så mange ganger, jeg orker ikke si det engang. Jeg er bare så tradisjonell, plutselig. Og så har jeg tatt på meg juleslipset mitt. Så nå er det julestemning. På alle penger. Men hva sier du, Togger? Nei, kvasi-sentimentalt, jeg blir dårlig, ja. Jeg gleder meg til middagen hos mor, men det må jeg si. Den er god. Åh. Oh. Jeg liker god mat. Hva skal du gi mor din til jul? Ikke. Jeg har en gammel strømpe. Du kan jo få den. Oh. Du må jo vaske den selv. Da må jeg lage en tegning. Det må du vel. Det driver. Ja. For ikke jeg får den. Jeg ikke har noe jule på seg. Nei, jeg vil ha deg. Jeg vil ha elektrisk tannbørste og et godt, varmt slips. Av meg? Ja. Nei, jeg glemmer det. Jeg får ikke noe av deg, det vet jeg. Jo da, at du skal få en pinne som jeg har smidt selv. Helt selv, jeg har brukt mange timer på den, smidt og smidt. Er det en sånn pinne, ja. Jeg trodde du mente at det var en propeller eller sånt. Ja. Nei, da, du kan lage propeller, men hvis... Det er jo bare lekkert, det. Men dette her med Jesus da, Jesusbarnet i krybben. Er ikke det litt urettferdig at de stiller Jesus i alle vinduene i byen og liksom, se, her Jesus, kom inn og bruker på alle pengene dine. Jeg synes det er litt sleipt, jeg. Nei, da, jeg synes det... Kapitalisme. Det minner om jomfrufødselen og at faktisk så får de meg av til å fundere på om at alt ikke dreier seg om sex her i verden. At det går an å få det til uten sex. Ja, det... Se hva de klarte å stelle i sånn hele dette jula-greiene. Uten å ha sex. Uten sex. Ikke noe AIDS, ingenting. Det er virkelig familiehygge i Formel 1-klassen, synes jeg. Ja, det var latteren min, ja. Jeg synes at du setter det vel på spissen, jeg, Torbjørn. Altså, hvis du absolutt skal gjøre det koselig, så... Tradisjoner er jo hyggelige de, men dog liksom det... Ja, nå hygger vi oss alle sammen, synes jeg. Sykt. Nå har vi det koselig. Skal vi ikke gå litt rundt juletreet også nå? Nei. Kom igjen. Er det for å gå litt rundt? Det blir en sånn kvart runde, dette her. Nei, mens du gjør det, så synes jeg at vi ser en video med Thorsens bakkeri og kafé, et eller annet, ja, sånt, og så... Spis med litt kage og sånn, og så går jeg rundt juletreet. Sitt på sånn resten av det med
de kjipingene I byen. Det gjør vi. Nå står vi her med julelisten og setter liden. Det pakket seg godt inn. Hva synes du om greiene? Jeg synes om ikke greiene, liksom. Ja. Nei, jeg synes jo det kjempekoselig, da. Ja. Hva synes du om jul, sånn in general? Jeg vet ikke helt hva jeg synes, for jeg kjenner liksom ikke at julen til stede helt, og så... Hva det snøen som mangler? Ja, det synes jeg. Det hadde vært viktig. Ja. Det blir jo enda kaldere, da, jo. Ja, det hadde jo ikke vært kjekt å jobbe her, da, hvis det var snø. Det jo helt enig i. Så sånn sett det jo greit og praktisk, da. Men alt dette her med kjøret med julestem, hva det egentlig sånn? Hva har du noe å si om det? Hva det egentlig det? Jeg synes det bullshit hele greiene. Ja, det fornuftig å høre en nisse si det, da. It's hard to be a nissemann. Yes, it's hard to be a nissemann. Ja. Nei, for liksom, som ungene sier, det jo for sangene som teller. Ja, det jo det. Det ingen som bryr seg om hva det handler om. Det ingen som vet hva det dreier seg om. Nei. Men for deg dreier det seg om å kjøre et tett tog. Ja, det så kjekt, synes jeg. Ja. Det godt å se at de som kjører tog koser seg når de kjører tog. Ja. Takk skal du ha. Selv billetter. Jo, takk. Sønn penger. Vi elsker deg alle.
Adidas. Så nå vi med en annen plass I byen, her det jo masse sånn jula, dårlige jula, litt så forsøk på å lage dritmusikk, så vi skal se hva de tullingene holder på med. Hva kan de si? Tragisk. Sikkert flinke å spille, men det jo ikke rock'n'roll. Har du sett noe så stygt? Det der skal være en julenisse. Ikke at jeg vet ikke julenisse, men det kunst eller noe sånt? De jo helt maltraktert, stakker. Lange øyenvipper og... Legetøysbutikken, bak oss. Barndommens høyborg. Rundt juletiden så blir denne butikken nærmest et tempel for de små. Hvor de kan tenke, hvis mamma bare har penger nok, hvis pappa bare har penger nok, så kan jeg få alt jeg ønsker meg. Og alt jeg ønsker seg I denne butikken. Hva sier denne nissen om jul? Det jævlig kult med jul. Nå får jeg gaver. Det det som kult? Croissanger, ja. Det det som tingen? Ja. Ellers da, har du ikke tenkt på alt det andre, liksom? Nei. Familien og... Nei. Tenk bare på gaver, ikke? Ja. Jul og gaver, det også annet. Det som tingen, liksom. Ja, ja. Mye penger bruker du på gaver, jo. Hæ? Mye penger bruker du på gaver, jo. Jeg kjøper ikke, jeg får bare, ikke? Ja. Ja. Tenk, når du, tror du du kommer til å ligge julen på voksen, når du har en høy med tredjunger som ser akkurat det samme som deg? Og du må nei, betale jeg for dem? Nei, tror du men jeg tror ikke jeg får unge, eller? Nei, nei. Liksom best. Så slipper du liksom å... Ja, ja, ja. Slipper du å bruke masse penger I julen? Ja. Vi har flere kjekke ungdommer I juleprogrammet vårt. Vi har lyst til å høre hva disse ungdommene har å si om julen og den pakken der. Hva synes du om jul? Ja, kjempegreit. Masse fine gaver å få og sånn sånn. Du da? Ja, samme her. Masse god middag og sånn. Du liker middag. Det den første som har nevnt mat I dag. Ja, og så masse presanger og greier. Men jeg gleder meg mer til nyttår. Hva da for? Det så mye raketter og noe. Det det. Men liksom det her med hva viktigst? Med julen. Å få presanger? Ja. Ja, og spise middag. Gi presanger da, for eksempel. Nei, fiser. Det gjør vi ikke. Nei, det gjelder å få, mest mulig. Ja. Men altså, hvis alle ville bare få presanger, ja. Hvem skulle da gi de? Bestemor. De voksne. Ja, de voksne. Så om dere tror at det kjekt for voksne å ha jul? Ja. De tror på Jesus sånn dritig. Jeg synes at julen kjempegoselig årstid. Så, altså, mennesker bryr seg om hverandre, og du treffer familien, og ser folk som du ikke har truffet på kjempelenge, sånn. På ett år? Ja, ett år siden siste jul. Ok. Er det bare det som bra med jul? Det kommer jo an på hva du gjør det til selv. Altså, du har jo presanger og sånn, og det kommer an på hva slags presanger, men jeg lager alle presangene, utenom dem som jeg kjøpte broren min, da. Så. Nei, det har de ikke vist, sant? Det, okay. Det lille julaften I dag. Ja. Og så, ellers så lager jeg alle presanger som veldig koselig å få presanger som du har laget selv. Så den ikke alltid blir like bra. Får du ofte det? Nei, heldigvis. Ja, heldigvis, ja. I stedet for det ikke sikkert at de synes det er skjønt. Det jo bare billigt for deg. Ja, ja. Liger du, sant, å, få dyre, liger du å få dyre presanger? Ja. Ikke det litt egoistisk? Når du bare sitter hjemme og lager sånne nei, billige jeg, ting? Altså, jeg bruker mye tid. Jeg har ikke så mye penger, så bruker jeg tid. Og de som har penger bruker mye penger. Og ikke så mye tid. De går jo bare inn I en butikk og kjøper etter noe. Så det positivt det da? Positivt for meg I hvert fall. Jeg synes ikke jeg gjør noe om de kjøper dyr på sanger for meg. Så det helt ok. Jeg har med en som ser sånn ligge jul. Om du ligger jul? Nei, jeg synes ikke det noe. Hva, har du noen spesielle grunner for det? Ja, at det mot min religion da. Så jeg liker ikke jul lenger. Synes ikke det noe. Jeg tror ikke vi får så mye mer ut av henne. Jeg tør ikke å snakke henne. Nå står man faktisk her med en ekte, jeg vil si relativt ekte julenisse. Vi tenkte vi skulle snakke litt med han. Og hva har du å si om jul? Du som har det som profesjon nærmest. Når man ser på julen, eller når man ser på forberedelsene, så ser man jo at det jo veldig hektisk. Og selve budskapet vel kanskje kommet litt til side, altså. Det har man fått flere bekreftelser på I juleprogrammet. Og man ser vel da at folk veldig opptatt av å
ja, opptatt med og de har liksom ikke tid til å få den roen der, Anna. Og jeg da som nisse da. Nisser finnes det, ja. Både store og små nisser. Ja. Jeg tror mest på de små nissene, de som man ikke ser det dagligdags, altså, ja. De ekte nissene. Men nå har vi snakket med mye unger med. Ganske små folk. Ja. Og det eneste de har sagt om hele julen er jo, det som betyr noe er jo å få på sanger. Ja. Det betyr ikke å gi på sanger, det tenker de ikke på. Og julebudskapet vet ikke hva det er engang. Nei, men der har vel vi som voksne da et veldig stort ansvar, fordi at man har fokusert for mye på presangene, og forretningsstanden der de bidrar jo med sitt altså for oss å skape da et kjøpepress altså. Ja. Så da fikk vi jo noen bekreftelse på det, og så sist men ikke minst må vi jo spørre nissen, is it hard to be a nissemann? It's very hard to be a nissemann. Thank you. Det er jo en fin plass til å avslutte på. Det er den mest standard juleutstillingen i hele byen. Du har hans snorke, vi kan. Så har vi, lenger bort gjør det her, så har vi hans av alle. Det som er det leggmeste. Hver fredags og lørdagskveld i hele julen. Hele julen. Så skvetter alle som går forbi om kvelden, og han her står og smeller i vinduet. Mens de små barna står og ser på. Så har vi en rev. En sånn en skikkelig rev, ikke sånn som du. Så har du en gaupe. Så de har fått den en ny. Og masse utstoppte fokler som de har drept for anledningen og sånt. Det er kaldblodigt, men de har ikke drept nissene. For nisser finnes jo heldigvis ikke. Så isen dreper de. Ja, heldigvis, takk for det. Nå pakker jeg sammen ledningen. Og vi går opp i studioen, for her er det bondkant. Men det er i hvert fall ikke snø, det er bare inn forbi der snø. Takk og lov for det. Snart er det sommer igjen. La oss glede oss til det. Ikke sant, nissefar? Det gjør han ikke.
jeg må jo egentlig si meg litt enig, altså. Jeg begynner jo å skjønne det nå. Det ikke sant. Ja, altså, julen jo bare en høytid full av gammelt mimmer og påtvunge kristendom som blitt halvfogd for tusen år siden, og kjøpepress og ja. Pupper ja. På veggen og ja, ja. Englerkor. Ja. Avskaff hele driten, sier jeg. Ja, ja. Vi må jo ikke... Så ikke overdrive... Det er jo ikke... Altså, det er jo noe... Overdriver jeg? Egentlig nå, du har fått meg til å innse at... Hele julen er rett og slett bare noe stort babbel. Ja, ja. Jo, altså, det synes jo jeg sånn i utgangspunkt, men liksom, jeg gleder meg jo litt i meg, og det er jo liksom... Det går jo... Altså, jeg mener, en julesigar og juleøl, og liksom alkoholfri selvfølgelig, og en god middag, og liksom noen skikkelig små pakker fra slektinger, og det er jo ikke det verste som kan skje det, da. Egentlig, da. Det finnes jo verre ting i verden. Ja, du kan jo... Få ingen pakker. Ja. Det er det verste av alt, tanken på at noen får ikke pakker i det hele tatt. Deriblant meg. Ja. Jo, jo. Jeg innser jo at fra nå av så skal jeg aldri mer synde mot et eneste juletre. Nei, det er jeg egentlig med deg i. La treene få være i fred. Men når man liksom må slutte av, så skal ikke liksom la folk sitte hjemme med inntrykk av at det er helt svart. At jeg fyrer litt på krav og jeg, altså. Neida. Drep julen, sier jeg. Kill. Superkill. Ja, det var ikke meningen å ta det helt ut, også. Nei, men du har fått en trofast, idealistisk medsammensvoren i din kamp mot kapitalismen og... Ja, virkelig kapitalisme og storfinans på sitt verste. Du overdriver nå, altså. Det... Overdriver? Ja, du overdriver. Neida. Jeg vet ikke hva det ordet betyr engang. Det er jo ikke så gale. Julen er noe dritt. Jeg synes at det er noe å overdrive med en smule, altså. Dødsstraff for julenissen. Du overdriver. Er du klar over hvor mange voldtekter julenissen står for hvert år? Det er bare rykter. Neida. Økokrem er inne og funderer døde julenisse-greiene. Han betaler ikke moms igjen. If you don't have any art, you're pretty much lost.